Kom bak! Sitt der! Ah, flink, Ronja. Sitt, Maja! Sitt! Ronja, det var kjempebra. Nei! Gå bak! Sitt! Sitt! Bort, Mathis! Mathis! Kom her! Ja, kom til far. Takk. Ja, flink, Ronja. De var bare så skjær. Ja, Ronja søker. Sola synk bak på Sjangerfjellene i vest mens jeg jakter, og etterlater seg glød som farge himmel, fjord og vann. Vi nærmer oss veien. Lys tennes i spredde grender rundt på Sjangerfjorden. En ensom bil kjører sørover, med lys som feier over kratt og landskap. Du får tips og råd fra noen av landets beste parterapeuter.
Come on.